har fått denne titelen, Barn av rusmisbrukere, utfordringer for barnehage og skole, og har klødd meg ganske mye i hodet for hvordan jeg skulle legge dette opp, og så fant jeg ut at jeg kom til å snakke om barn av rusmisbrukere. Utfordringer fra skole og barnehage tenker jeg at dere kan mer om enn jeg. Dessverre har jeg også snakket litt om det. Så jeg tenker at jeg kommer ikke til å si så veldig mye hva synes jeg dere skal gjøre. For det blir på en måte å komme utenfor og si hva noen andre skal gjøre som kjenner sin virkelighet og sin verden bedre. Derfor har jeg fokusert på det å beskrive og noe av den kunnskapen som jeg for jeg tenker jeg har om barn av misbrukere. Noe av det vil være kjent for dere, noe er kanskje mindre kjent, vi får se. Og sannsynligvis har jeg alt for mye stoff, så vi får improvisere litt underveis. Det pleier jeg alltid å ha. Bakgrunnen min, jeg jobber på universitetet her i Bergen. På noe som heter Poliklinikk for barn. Det betyr at jeg er som psykolog og driver behandling for barn og familier. Underviser psykologistudenter og driver forskning. Og har da en bakgrunn da med å forske på denne gruppen her. Erfaringen min ellers er at jeg har jobbet mye klinisk, altså som terapeut for barn, for voksne og for familier. Og har vært i PP-tjenesten, så vidt innenfor rusomsorgen med Sverre som sjef en gang, for lenge siden. Og har vært en del fagkyndig dommer i barnevernssaker. Og det pleier å si at alle arbeidsområder jeg har vært på, så har jeg møtt barn av rusmisbrukere. Uansett hvor jeg har jobbet som psykolog, så har jeg møtt denne gruppen. Og den er overalt, som vi sier sånn, i alle fall som det psykologer møter på. Problemet for oss som, og for dere i skolen og i barnehagen er at vi ikke alltid vet at det er det vi jobber med. Skal vi se. Hvordan er det med mikrofonen her? Vi hører ikke. Er det dårlig? Ok. Skal bare se. Du bruker den? Ja. Påknappen ser ut til å være veldig dårlig. Der. Ja. Nei, der gikk han av. Er han på? Ja, der var han. Ok. Så var den på, for den på meg da, skal vi se. Sånn. Ja, her da. Ja, den kan være rar. Kommer han under. Hører det? Nei. Det var rønn? Ok. Si fra hvis det blir dårligere. Greit, her er litt av det jeg har tenkt å si noe om. Noe kommer jeg til å gå fort gjennom, men dere kan få disse bildene senere hvis dere vil. Jeg kommer til å bruke mest tid på å si noe om barnas vansker i lys av familiefungering. Og forhåpentligvis litt om hva trenger barna. Ja. Dette her er tall som kan være noen av dere har andre tall på, men jeg har forhentet det fra Statens helsetilsyn fra 2000. Og de estimerer antall alkoholmisbrukere til 100.000 diagnostiserte, altså med diagnose. Så det er ikke storforbrukere tatt inn. Så tenker vi at den gruppen, altså i tillegg til disse en stor gruppe som ikke ville tilfredsstille en diagnose, så vil antallet være mye større. I en epidemiologisk undersøkelse fra Oslo finner de at alkoholavhengighet og alkoholmisbruk er de hyppigst forekommende psykiatriske diagnosene. Og at det også anslås et forholdstall menn versus kvinner til 2,5-1. Sånn at vi finner fedrene hyppigst i denne gruppen enn mødrene når vi snakker om barna. Det som er problematisk med det tallet 2,5-1, det er at det har blitt forandret så raskt de siste 10 årene, sånn som jeg har forstått det. Fordi det var mye større forskjell mellom menn og kvinner for bare 10 år siden enn det er i dag. Og det er varsellamper i forhold til barn, fordi vi vet at kvinners rusbruk er mer skadelig for barn, altså mødres enn fedres. På stoffmisbruk, mange sier at dette er et lavt antall, men det er hentet fra samme Statens helsetilsyn, 9-12 000, også forholdstallet omtrent det samme. Det jeg tenker bare med å vise dette, det er
at sånn som jeg ser det, fra barnas synspunkt, så er den store gruppen og det mest alvorlige problemet, det er alkohol. Det er uten tvil alkohol som er det mest problematiske når vi snakker om for barna. Og det er litt sånn, fra min ståsted, så tenker jeg at jeg synes oftere jeg ser i avisene oppslag omkring andre rusmisbrukere, narkomane foreldre, ikke sant? Enn at man fokuserer på alkohol og foreldre. Og det er litt rart når man tenker på at dette er den store gruppen. Og dette kanskje er den mest bekymringsfulle gruppen på et vis. Når jeg jobbet i barnevernssaker som dommer, så synes jeg også det er på en måte mye enklere de sakene hvor det er narkomane foreldre. For de har brutt så mange grenser, og de er ofte også i et kriminelt miljø. Sånn at de ofte tydeligere saker, man er mer klar over de, og man griper lettere inn i de sakene enn når det er alkohol. Forskningsmessig har det vært fokusert mer på alkohol enn på andre rusmidler. Og jeg kommer til å fokusere mest på alkohol her. Det er det jeg kan mest om, og det jeg har fokusert på. Hyppigste aldersgruppe for rusproblemer når vi ser fra rusomsorgen er mellom 30 til 39 år. Og det som er viktig med det er å tenke at det er den aldersgruppen hvor man har barn og har omsorg for barn. Gjerne i skolealder. Sånn at det er også noe man ruser seg i den alderen man har omsorgsoppgaver. Det var nevnt innledningsvis at det er 200.000 barn av rusmisbrukere i Norge. Jeg opererer med et lavere tall, 40.000–75.000, som var et estimat som jeg regnet ut, tok utgangspunkt i 100.000 diagnostiserte alkoholmisbrukere som estimat, og kommer frem til dette tallet. Det tallet har jeg holdt opp imot andre tall fra andre land, for eksempel fra Danmark, hvor de har registrert hvem som er barn av alkoholmisbrukere i registerundersøkelser, og finner at det stemmer noenlunde. Dette blir sånn 4–7% cirka av alle barn mellom 0 og 18 år. Det har vært en diskusjon i Aftenposten om disse antallene, anslagene. 200.000 kan være alt for mange. Jeg synes 40.000–75.000 er nok til at dette er et svært alvorlig problem. Og man kan diskutere hvor det ligger. 40.000–75.000 er i hvert fall et forsiktig estimat. Og igjen er det at man ikke tatt hensyn til storforbrukerne og deres barn. Og for barna er det vel kanskje ikke helt vesentlig om det er en diagnose eller ikke en diagnose. Okay. I hvert fall er det et stort anslag, det er alle enige om. Cirka halvparten av kvinner i rusbehandling har barn, og mange av disse har omsorg for barna sine. Mens vi ser på narkomane, eller stoffmisbrukende foreldre, så er det mange færre der som har omsorgen for barna sine. Så igjen, når vi snakker om barn som lever med rusmisbrukere, så er det alkohol som er det store problemet. Ja. Jeg har tenkt bare å oppsummere litt, hva vet vi her i dag fra forskningen? Og denne forskningen er begynt å bli gammel, for å si det sånn. Den er for alvor av kanskje fra slutten av 60-tallet, begynnelsen av 70-tallet, og så var det på 1800-tallet var de også ganske mye opptatt av barn av alkoholmisbrukere spesielt. Men den litteraturen den gangen, den var så full av moralisme og religion, og de blandet sammen så mye at den ble avfeid i ettertid. Men i alle fall har jeg holdt på nå i en cirka, ja, hva blir det? 30–35 år. Og konklusjonene, selv om det er masse kritikk metodisk, for konklusjonene står, det tror jeg ingen som jeg har sett som bestrider, at dette er en risikogruppe, disse barna. Det er en klar overhyppighet av problemer og tilpassingsvansker blant disse barna. Og det skal de si etterpå, det er på et helt mange forskjellige områder hvor de har vansker. Og man har undersøkt barna fra spedbarnsalder, førskolealder, skolealder, ungdomstid, voksenalder, fylt de opp 30–40 år, og man finner at det er overhyppighet av problemer i alle aldersgrupper. Så dette er ikke noe som gir seg, eller noe som på en måte er en risiko som på en måte bare er i en bestemt aldersgruppe. En har også funnet en mindre forskning på det, men finner dårlig at det er dårligere familiefungering, det skal vi gå litt inn på i disse familiene, og dårligere foreldrefungering. Og det siste punktet som jeg kommer tilbake til, det er at det er ikke bare rusen i disse familiene vi må fokusere på. Det er også en mengde andre risikofaktorer som vi er nødt til å forstå for å skjønne hva som skjer med barna.
Her har jeg bare prøvd å ramse opp en del av de problemene som man finner, forskningsmessig finner hos disse barna. Det vi kaller det, dette er det vi kaller for internaliserte problemer, sånn som angst og depresjon, vondt i magen, sånne ting, og så er det eksternaliserte problemer, utagering, atferdsproblemer, ødelagende bråk. Det er begge på disse to hoveddimensjonene finner man overhyppighet av problemer. Sånn at du kan finne barn som på en måte er tause og stille og har angst og sitter bakast og ikke blir noe særlig lett merke til, og du har de barna som lager bråk og spetakkel, og de barna som har faglige problemer, somatiske plager, de går mer til legen med vondt i magen, vondt i hodet og alle disse tingene, og uten at det er noen medisinsk grunn, altså vi finner ikke noen medisinske funn på det. Somatiske plager er de mer på, tisser i sengen, tisser på skolen, problemer med avføring. Du kommer lenger opp i konsentrasjonsvansker, skulk, underuting i skolen, disse ting som dere sikkert vet mye om. Der har jeg bare lyst til å referere til Frid Hansen, som dere sikkert kjenner. Hun sier det så godt. Hun sier at det er ikke det at disse barna er ukonsentrerte, de er bare konsentrerte om noe annet. Ja. Og det tror jeg er for en del av dem. Dette er ikke nødvendigvis ADHD, ikke hos alle i alle fall. Rusproblemer, det er en risiko. Hvis foreldrene dine har rusproblemer, så er risikoen vanligvis opererende med å si fire ganger så stor risiko for at du selv utvikler rusproblemer. Så dette går litt av. Og på 1800-tallet så var han litt sånn ibsensk i det, ikke? Så det er fedrenes synder som overføres videre til barna. Og de sa også at barna har Kains merke, strømkelig i sin fane, så at de var dømt til å gjøre det dårlig, de var dømt til å gå dårlig. Og forskningen har spesielt vært opptatt av dette. Hva er det som gjør at disse rusproblemene går i arv fra en generasjon til en annen? Ja. Relasjonsproblemer, samlivsvansker, lav selvvurdering. Jeg har jobbet på familierådgivningskontor i mange år. Og der tok vi ett år, så spurte vi alle som kom inn for parproblemer. Så spurte vi om de hadde rusproblemer i sin opphavsfamilie. Og vi fant at en fjerdedel av alle sakene vi jobbet med, så hadde en eller begge vokst opp med rusproblemer. Og det var litt sjokkerende, for det ante vi ikke. Vi hadde jo aldri sagt det før heller. Ja, det jeg har lyst til å si om denne listen. Jeg jobber på altså en poliklinikk hvor vi behandler barn. Denne listen kunne vært en oversikt over hva vi tar imot av barn med problemer. Og det er viktig å se. Det er ikke noe spesifikke problemer som hvor vi kan se på barna, at barna er sånn, eller har de vanskene. Derfor må det være et rusmisbruk for familie. Det kan vi ikke. Og dette er vansker som andre barn kan ha opp. Med helt andre barn. Sånn at det er ikke noe syndrom som når man identifiserer disse barna, bortsett fra selvfølgelig de som har utsatt for alkohol i fosterlivet. Men det er en helt annen sak. Ja. Ja, jeg hadde tenkt å bruke en litt sånn enkel modell, fordi når vi sier at dette er en risikogruppe, ja, hva er risikoen da? Hva er det som gjør? Hvordan overføres problemene fra barna til foreldrene? Og hadde dere hørt inn en medisiner her, så hadde jeg kanskje begynt å snakke om arv og genetikk. For det er mekanismer, og det er reelle overføringsmekanismer. Det er felles arv her, og det er felles risiko for en del ting. Men jeg kommer ikke til å snakke om det. Fordi i tillegg til arv og gener og biologiske mekanismer, så har vi de psykologiske mekanismene. Det er det jeg fokuserer på. Og da har vi det som Sverre allerede har snakket en del om, familiefungering og foreldrefungering. Som vi tenker er en vesentlig mekanisme for å forklare overføringen. Det er ikke alkoholen i seg selv, det er ikke flasken, men det er hva dette gjør med personen som foreldre. Med familien og det systemet barn lever i. Det er overføringen, og det er en overføring du går an å gjøre noe med. Og da har jeg tenkt å bruke en del tid på å beskrive, jeg skal ikke gjøre så veldig mye, men beskrive hvilke mekanismer i familien er det vi tenker. Noe vet vi noe om, noe vet vi mindre om.
Og der blir det litt begredelig forelesning, men jeg skal ta det litt fort, fordi jeg fokuserer på de negative. Sant? Og da sier jeg ikke at alle familiene har alt dette, eller at alle har like mye av det, for der er det forskjellig. Sant? Men ta alt sammen, så blir det veldig massivt, men jeg gjør det likevel for å peke på noen av de mønstrene vi kan se i familien. Og det første, en veldig viktig ting, er familiekonflikt, som faktisk er funnet å være det vi kaller en medierende faktor. Altså en mellomliggende faktor, via den overføres problem til barn. Og det ser vi i mange risikogrupper, ikke bare i denne. Så ser vi det samme. Det er grad og type konflikt i familien som er det som rammer ungene. Vi ser det samme ved skilsmisse. Vi tenker ikke lenger at det er bruddet i seg selv, men det er konfliktene før, under og etter. Det er det som er skadelig for barna. Og det samme her. Rus i en familie fører til konflikt. Det vet vi. Det er høyt konfliktnivå i mange familier. Og de har konflikt omkring mange forskjellige ting. De har selvsagt konflikt omkring rusbruk, og de har konflikt omkring økonomi, styring, hva det koster å ruse seg, det koster mye. Og det er en prioritering, hvor skal familien bruke sine penger? Og hvis pengene der brukes til rus, så blir det en konflikt. Ikke sant? For der må noe annet vike. Der er konflikt omkring barneoppdragelse, der er konflikt omkring seksualitet, omkring svigerfamilie, mange av de samme temaene som andre har konflikt omkring. Men du finner et høyere konfliktnivå i disse familiene. Og du finner også vold i enkelte av familiene. Det vi vet, og det forskningen viser, er en økt risiko for partnervold. Det vet vi. Vi vet at hvis begge foreldre ruser seg, så er det 31 ganger, er det jeg har funnet, så stor risiko for partnervold. Det jeg har ikke kunnet lese i litteraturen at det er større risiko for mishandling av barn. Jeg har ikke sett at vi har konkludert med det. Det vi vet er at mishandling eller vold mot barn ofte skjer når man drikker. Men jeg har ikke kunnet se at det er rusmisbrukere nødvendigvis som står for volden. Forstår dere? Ja. Sånn har jeg i hvert fall lest den hittil. Men i parforholdet der ser jeg at det er økt risiko ved rusmisbruk. Og det vi vet i dag om barn og traumatisering, vi vet at det er svært traumatisering å være vitne til vold. Før har vi trodd at det å være utsatt for vold er det viktige, men det å være vitne til å se på at en eller foreldrene dine er utsatt for vold, er svært traumatiserende for barn. Eller søsken, eller hvem det nå er som blir. Ja. Kommer kanskje litt tilbake til dette. Ja, her er bare en av disse gamle tegningene. Denne her er vel fra 1700-tallet, så vidt jeg husker. Hvor de nettopp satt punktet på det med rus og sammenhengen med vold. Og hvilke effekter det hadde for barn. Det som er interessant her, synes jeg, er jo hvordan de portretterer barna her, ikke sant? Hvordan de forsøker å få foreldrene fra hverandre, hvilket barn også beskriver ofte at de gjør. Ja, tilbake til denne modellen igjen. En annen ting som ikke har også gjort, det var funnet en del forskning på det. Lav grad av samhold. Rus går ut over samholdet i familien. Samhold, det har noe med følelsen av, både følelsen av å tilhøre en enhet som du er stolt av. Hvor du skal på en måte gjøre, her, sånn har vi det, sånn gjør vi det, her hører jeg til. Det er en viktig variabel i familieforskning, denne følelsen av samhold, fordi den har noe med identitet å gjøre. Den har noe med hvem jeg er, og hvem min familie er. Og det er noe som går ned når det er rus. Jeg har mindre følelse av å tilhøre noe, mindre følelse av å ønske å gjøre ting sammen som en familie, og mindre følelse av stolthet av å tilhøre denne familien. Også relatert til barns fungering. Upredikerbarhet og ukontrollerbarhet har vært noe av det jeg har fokusert mye på i det arbeidet jeg har gjort. Jeg skal si litt hva jeg tenker på. Hva er predikerbarhet? To sentrale forskere sier at det er et spørsmål om å ha informasjon som gjør at du kan sette ord på hva som skjer, og du vet når det kommer til å skje, hvor intenst det blir, og hvor lenge den ukomfortable situasjonen vil vare.
noe med å kunne forutse hva som kommer til å skje, sånn at du er forberedt. Man kan på en måte forberede deg litt. Det er en slags mestring, bare i å være forberedt. Det vi vet når vi snakker med disse barna, og jeg ser også fra forskning, det er at predikerbarheten går ned når det er rus. Og den går drastisk ned i en del familier. De har vansker med å forutse hva som kommer til å skje fremover. Og for små barn, barnehagebarn, så vil de også ha vansker med å forstå hva det som skjer. De har vansker med å forstå at dette har noe med hva foreldrene tar inn av rusmidler. Kanskje spesielt hvis det er piller og den slags, så vil de heller ikke kunne se det. Og jeg har noen ganger intervjuet familier hvor de også har ulike typer rusmidler. Ikke sant? Husker en familie med små barn, og de hadde både hasj og amfetamin. Og mønsteret og atferden i familien og på foreldrene forandret seg drastisk. Men den forandret seg også fra edru tilstand til hasjrus til amfetaminrus. Og det er noe for barn å skulle forstå disse forandringene. Måten de var sammen, hva som skjedde i familien. Det var mye fest og liv. Lite mat og lite søvn. Det er amfetaminrusen. Masse folk i huset. Masse liv. Ikke sant? For hasjrusen var alltid dempet, rolig, stille. Og barnet skal kunne begripe hvordan skjer disse, hva er det som foregår her? Ikke sant? Jeg tenker at når barna blir større, i hvert fall mange av de er møtt, de kommer opp i skolealder, så skjønner de mer. Da skjønner de at dette handler om rusen. Det handler om at mor er full. Og de begynner å bli veldig flinke. De sier, jeg ser det på øynene, at det kommer snart til å skje. Jeg ser det på ansiktsfargen. Jeg merker det på irritabiliteten. Det er snart på gang. Jeg merker det på konfliktnivået som holder på å gå opp. Jeg hører korken som går. Jeg er ekspert, sier noen. Jeg er ekspert på å høre lyden av en kork som går opp. Sånn. Blup. Den der kan jeg. Sånn. Og det er de tegnene som de begynner å finne for å kunne predikere hva som kommer til å skje. Sånn at predikerbarheten, er min teori, den går opp når barna blir eldre. Men det som ikke går opp, tror jeg, det er kontrollerbarheten. Selv om de kan predikere, så kan de forberede seg mentalt på at nå skjer det noe, men de kan likevel ikke kontrollere det. Men du har en god del forsøk på kontroll, vi skal se etter hvert. Men de aller færreste av disse barna opplever at de reelt kan kontrollere, kanskje en og annen gang, klarer de å utsette, eller forhindre, eller dempe noe. Men virkelig kontroll opplever de ikke. Og kontroll er et essensielt begrep i psykologisk tenkning om utvikling. Og det er bare å tenke, hvis dere tenker på dere selv, hvor mye vi har en idé om kontroll i våre liv. Og jeg tror at vi har en illusjon om kontroll også. Og jeg tror vi trenger å ha det. For å ha et velbefinnende, for å ha en psykisk helse. Ikke sant? Jeg jobber mye med barn med angst, og de har ikke følelsen av kontroll. Og de har det ikke bra. For de føler at når som helst kan det skje noe. Hvor som helst, når som helst, hvert sekund. Så den følelsen av å ikke ha kontroll, den er helt grunnleggende i vår fungering. Og det er viktig å skjønne, for det viser noe om hva disse barna strever med. Og i deres liv er arenaen i første omgang er familien. Jeg legger vekt på dette fordi det har betydning for litt på hvordan vi skal møte disse barna utenfor familien. Sånn at de opplever faktisk å ha kontroll. Ja. Inkonsistente grenser. Det er mange dimensjoner i dette med kontroll og upredikerbarhet. Noe av det som er enklest mange ganger å snakke med foreldre om, det er de problemer de har med sine grenser for barna sine. Noen snakker om at de har sånne gummistrikkgrenser. De går inn og ut, og de varierer. Og de varierer ikke nødvendigvis etter hva barnets behov og utvikling er. Sånn som de vanligvis tror. De varierer etter foreldrenes tilstand og behov. Det varierer. Hvis jeg har bakrus og trenger ro og fred, så er jeg gjerne sånn at jeg gir mer, bare for å slippe unna. Hvis jeg har skyldfølelse, så kan jeg også gjøre det. Jeg vil gjerne slippe unna kravene og mase og få fred. Eller jeg vil gjøre godt igjen det jeg føler jeg også. Jeg kan også bli strengere, for jeg må ta igjen posisjonen min. Og det er ganske vanskelig. Hvis min tenåring har sett meg ligge på do over en spybøtte en dag, og neste dag så skal jeg holde grensen på hvor tid han skal komme hjem. Og være en ansvarlig voksen. Temmelig trøblete
for mange, og dette kjenner foreldre på, selvfølgelig kjenner de det, for det har noe med å være så uverdig som du er i enkelte situasjoner, og så skal stå opp igjen og være en autoritet, for så å bli uverdig igjen på et vis, ikke sant? Så det er veldig vanskelig å håndtere for foreldre, men selvfølgelig for barn. Og for små barn vil det være totalt uforståelig hvorfor ting forandrer seg på denne måten. Større barn vil jo kunne gjenkjenne det, forstå det, og til og med gjøre seg nytte av det. Ikke sant? Forstyrrede ritualer er noe jeg har fokusert en god del på, skal si det veldig kort. Det har gått på ritualer, daglige ritualer som måltider, og sengene er jo kanskje seng for små barn. Det kan gå på ritualer, eller hva gjør vi på helgene. Det kan gå på ritualer på årsbasis. For eksempel juleferie, sommerferie, helgen av barns fødselsdag. Og det vi ser er at rusen kan forstyrre dette med at hva som skjer avhenger av hvor man er i forhold til rus. Og igjen blir det barns hverdag og barns feiringer som blir snudd opp ned på. Alt etter den voksnes tilstand. Jeg har sagt mye om, men jeg ser tiden begynner å gå her. Negativt klima, det henger en del sammen med familiekonflikt. Altså, det er ikke bare det at det kan være krangling og argumentasjon, men det er også et klima som kan være tungt. Altså, konflikt kan gi seg uttrykk i trykkende taushet. Ingen sier noe. Ja? Det er bare stille og taust. Det kan være fravær av positive ting, sånn fravær av oppmerksomhet, fravær av glede, fravær av fokus på et selv. Mange sånne. Og det er også en av de tingene vi finner en god del av, beskrivelser og resultat fra forskning, det negative klimaet i disse familiene. Ja. Her kommer litt mer om dette med predikerbarhet og ukontrollerbarhet. Jeg tror ikke vi skal gå så veldig mye inn på det. Bortsett fra at det er viktig å se at barnas liv ofte kan skifte, hva som skjer i familien kan skifte med. Men før ingen kan enkelte beskrive, ja, da har det sånn, og da gjør det på denne måten. Andre beskriver hvordan er beruselsen, hvordan er bakrusen, og hvordan er edru tilstand. Og det kan være av og til nyttig å snakke med både barn og foreldre om hvordan ting varierer og skifter mellom disse fasene. Og jeg vet ikke på forhånd, jeg er glad på forhånd, hvordan denne familien har det. Hvordan er det denne familien i bakrusen? Bakrusen er et sted å begynne på. Fordi mange foreldre i utgangspunktet sier, jeg ruser meg når barna mine går til sengs, så de merker ingenting. Det kan være at det er det de gjør, men det kan være at det er det de merker mer enn de er klar over, tror jeg. Men bakrusen, da er jeg veldig ofte og minst sted. De er der med bøttene og klutene, og de er der og passer på, og de er stille, og de inviterer ingen inn, og de trøster, og de steller, og de kjefter om hva de nå gjør. Bakrusen er de. Nesten alle foreldre sier, ja da, nei, du har rett. Den ser jeg. Og de har ikke tenkt så mye over at den også er problematisk for barna. Vi fokuserer veldig ofte på rusen i seg selv. Den er så selvinnlysende. Men også mange barn er opptatt av fasen før rus, mens de venter og går og tenker at nå kommer noe til å skje. Som en veldig spent og vanskelig tid. Ja. Dette her er noe av de tingene, jeg skal gå litt raskt, fordi det er noe av de tingene hvor man ser endringer, altså i humør og adferd hos misbruker, men så også hos den andre ektefellen, hvis det er en ektefelle. Det var overraskende for meg, rundt i den julefamilien. Ja, den andre forandrer seg også. Det viser jeg ikke. Men den andre reagerer såpass mye på rusmisbrukeren, at, og dette er ofte kvinnene da, at deres adferd vi får til barnet også forandrer seg. Og hvis jeg skal oppsummere hvilken forandring mødrene ofte hadde, så var det det. De fleste mødrene, de sa, vi gjør som vanlig, vi tar vare på barna våre, vi fyller de fysiske behovene, men vi makter ikke å være til stede følelsesmessig. Det var den største forandringen. Fordi, jeg tror jeg har et bilde her, så jeg synes viser det ganske... Nei, nå kommer hele. Nei. Ja. Men det du ser er at hvis det er en edru foreldre, så blir de så oppslukt av misbrukeren.
De blir så oppslutt av å prøve å få til å endre og gjøre ting med misbrukeren. Og de blir så oppslutt av sine egne følelser. Sverre snakket om selvregulering. De får problemer med sin egen selvregulering. De får problemer med sin egen raseri, sin redsel. De får problemer med sin egen depresjon. De er så fortvilet og har såpass, krever såpass mye og tar vare på seg selv at de har ikke mer å gi til barna. Av å ta vare på og se og snakke om. Hvordan har du det? Hva skjer med deg nå? Hvordan er dette for deg? Så de, derfor mange av mine jeg snakker med, de sier det. Da gjør vi det de må gjøre. Vi gjør husarbeidet, vi gjør de daglige oppgavene mer klare. Så barna blir gående alene veldig mye med sine opplevelser og sine erfaringer. Ja. Og da har jeg snakket også litt om roller og hvordan rollene forandrer seg i familien. For rollene forandrer seg da ved at misbrukeren, alle de som misbrukere jeg har snakket med, bortsett fra de som er helt i starten av sitt misbrukskarriere, de detter ut av foreldrerollen. De abdiserer. Far er ikke lenger far. Han blir noe annet. Han forsvinner. Enten fysisk, i alle fall psykisk, mentalt. Så kommer mor inn på banen hvis det er en mor. Da er det jo bra hvis det er en mor. Men mor og mor prøver å kompensere så godt hun kan, klarer ikke noe alt. Og så får vi det mønstret for en del av disse familiene, som vi kaller for rollebytte, eller parentifisering, som vi kaller det. Når barn begynner å ta over rollen som voksen i familien. Og det er veldig opptatt av det mønstret. Jeg synes det er veldig viktig mønstret å beskrive og tenke gjennom. For det er faktisk ikke noe galt til at barn tar ansvar. Men det er en grense for når det går over til å bli noe destruktivt. Og så spørs det hvor den grensen går. Vi ser at barn i risikosituasjoner som tar ansvar, klarer seg ofte bra. Men det er en grense og en del sånne dimensjoner som skal til for om det skjer. Vi må blant annet bli sett, vi må bli anerkjent, vi må få støtte. Vi må ha noe sted hvor vi får ivaretatt sine egne behov. Det er noen av de kriteriene som gjør. Og oppgavene må ikke være overveldende, fysisk eller emosjonelt. Hvis du skal redde foreldrene dine fra suicid, så er det for mye. Og det er fysisk for mye å dra din far opp trappene for å få han i seng, for eksempel. Så det er en del sånne, ja. Neglisjering og lite støtte finner vi hos en del av disse barna. Mange sier at det er ikke mishandlingen og volden, kanskje, som er mest utredde. Det er mer det å ikke bli sett, ikke få den støtte du trenger til livet. Den er vanligere og mer typisk, kanskje for flere, enn de mer dramatiske virkningene. Ja, her var det jeg skulle vise. Et bilde som kommer til å illustrere dette, hvordan mor blir fokusert på far. Og så henger ungene der, ser dere det? Dette er et bilde som viser en veldig god illustrasjon på at det er ingen samhold. I en samhold så får du en sirkel. Man tar vare på hverandre, det er en hold rundt. Du ser at disse barna må fortsette å klare seg selv. Og mors fokus er hos far. Manglende beskyttelse, det har jeg sett i en undersøkelse. Jeg synes det er litt viktig, for jeg hadde ikke tenkt på det. Det er mødre som i intervju, rusmisbrukende mødre i intervju, sier at noe av det de sikter på er at de beskytter ikke barnet sine. Jeg tenkte, for meg ga det mening, veldig som mening. Hva det betyr? Det betyr at du kjører i fylla med barnet i baksetet. Du utsetter barnet for fare. Så. Det betyr, hvis du tenker på hvordan vi hvordan vi står og monitorerer ungene våre. Vi gjør det hele veien, egentlig. Sant? For vi passer på dem. Vi følger med. Og hvordan vil det være å være ruset da? Hvor godt følger du da med? Sant? Sånn at vi er et dilemma her også. Kanskje spesielt hvis det er rusmisbrukende mødre. Hvilket miljø inviterer du barnet inn i? Så det er ikke sikkert det er du selv som øver vold mot barnet ditt. Men noen av de du omgås, du øver vold mot barnet ditt, uten at du er oppe barnet som er kjøpere. Så det er også litt sånn viktig. Hvor mange det er aktuelt for vet jeg ikke, men det er for å ha. Parentifisering har jeg snakket litt om. Og det siste, skam, hemmeligholdelse og kommunikasjonsvansker. Det går på at det blir ingen, eller for integrerende familiene, så er ting skjult. Man sier ikke hva som skjer. Man snakker ikke sammen om hva som skjer.
Og det er et problem for dem, man får ikke gjort noe med det. Men utviklingsmessig er det et kjempeproblem for barn, for de får ingen anerkjennelse på hva de gjør. De går rundt og har følelser i forhold til noe som ikke har ord, som ikke engang kanskje eksisterer. For utviklingspsykologisk så er det helt utrolig for situasjonen. De får ingen anerkjennelse på hva er det jeg opplever, hva er det jeg ser, hvordan stemmer dette med realitetene. Det er et tema som går igjen i alle skambilder, tabuiserte tematikk i forhold til barn. Og blir det bare for tabuiserte traumer. Alle barn burde få forvrengt sin virkelighet. De vil ikke få en klar og stabil opplevelse de kan tro på hva de selv erfarer og opplever. Ja. Jeg har vært opptatt av mye når jeg lagde disse beskrivelsene. At vi må ha et bredt syn på denne gruppen barn. Det er en svær gruppe, og de er veldig forskjellige. Så vi må gå fra det de hadde på 1800-tallet, og kanskje også en del i kliniske litteraturen, hvor de har stereotypier. De sier at disse barna er sånn, at de er sånn, og de gjør sånn, og så har man masse bilder av det. Og det er uriktig, for det er en veldig sammensatt gruppe. Det er veldig mange barn av alkoholmisbrukere i ledende stillinger rundt omkring i samfunnet, i skoleverket, som terapeuter, som prester, som hva som helst. Det er mange som klarer seg godt. Sånn at de er sammensatt i forhold til helse, trivsel og fungering, og det er viktig å anerkjenne. Og det er viktig også å se at det er mange ting som bidrar til hvordan barna får det. Det er mange faktorer, ikke bare rusmisbruk. Og at disse foreldrene er veldig forskjellige. Ja? Tror du noe av dette kan gjelde i forhold til de som har søsken som også har et rusmisbruksproblem? Søsken som er på mann eller som alkoholiker, som drikker mye av to. Tror du den familieproblematikken som du sier har forhold til? Det vet jeg ikke så mye om. Nei. Men akkurat det jeg snakket om parentifisering, det vet jeg kan komme inn. At de blir gående og ta vare på. Fordi det blir et underskudd av omsorg i familien. Fordi de voksne fokuserer på én. Så det er et underskudd som andre må dekke opp, og da går barna inn. Men det er et interessant spørsmål. Ja. Men jeg har ikke sett på det. Og det er en viktig gruppe det også, å se på, tenker jeg. Pårørende i det hele tatt. Ja. Jeg tenker også, for foreldrene er i utgangspunktet ulike. Jeg har møtt foreldre, rusmisbrukende foreldre, som hvis du tok begge rusen og hjalp dem med det, så var de umerkelige foreldre. Sånn at, og der tenker du, en behandling for rusen, dette vil gå bra. Og jeg har møtt foreldre som er rusmisbrukende, og hvor du tenker og ser, tar du begge rusen, så er det fremdeles destruktivt i den familien. Sånn at de er høyst forskjellige i utgangspunktet. Og i forskningen er nå blir mer og mer opptatt av å identifisere høyrisikogruppen innenfor dette. Hva er det høyrisiko? Hva er det som utgjør den største risiko? Og jeg har ikke tatt med noe plansje på det, men jeg vet noe om det. Det vi vet er når begge foreldre ruser seg, det er større risiko. Når mor ruser seg, det er større risiko enn far. Når der er vold, er det større risiko. Når, jeg tar flere av disse her. Hvor stor grad eksponeres barna for rusen? Hvor stor grad er de direkte tilstedeværende i rus, bakrus, konflikter og vold? Involvert i det hele, også en større risiko. Hvis foreldrene har psykiske problemer i tillegg til rusen, økt risiko. Spesielt en, og det er hvis det er depresjon, eller det vi kaller antisosial personlighetsforstyrrelse. Da øker risikoen kjempemessig hos barna. Skal vi se. Ja. Sånn at innenfor dette feltet og innenfor all forskning på barn nå, så er vi mer og mer opptatt av at det er komplekse årsaksforhold. Det er ikke én årsak lenger. Så det er mye av forskningen som er på en måte har referert et foreldre. For de har sagt, tatt rus,
ta rus, og så ser vi hvordan det går med barn. Og du kunne si at det er alt for enkelt. Man kan ikke se på det på denne måten lenger. Man må se på kompliserte mønster, sammensatte mønster, og det vi kaller for kumulativ risiko. Det betyr, har du én risiko du lever med, det har de aller fleste faktisk, en risiko, så klarer han seg bra. De aller fleste klarer seg bra med én risiko. Men får du to eller tre, så øker belastningen, og risikoen for at du selv utvikler problemer, øker. De multipliseres. De adderer ikke, de multipliserer. For det er risikoen øker så diametralt. Ja. Sånn at det er vanligvis ikke ett traume, eller én årsak, eller én hendelse. Så tenker en seg at det er sammensatte problematikk som fører til at barna utvikler problemer. Og som litt, og det var innom i sted, et fint ord som vi kaller for ekvifinalitet. Barn med ulik bakgrunn kan utvikle samme psykiske problemer. Har du et barn med en angstforstyrrelse, så kan foreldrene være rusmisbrukere, men de trenger slett ikke være det. De kan være overbeskyttende foreldre, med et uheldig temperament. Altså det temperamentet kan være sånn sinne eller annet. Men medfødt væremåte, da. Ja. Og det samme, barn med lignende bakgrunn, for eksempel det å ha et rusmisbruk, kan føre til helt ulik utvikling hos barn. Når jeg har sagt det, nå er jeg litt inn på dette med resiliens, ikke sant? Noen ser ut til å klare seg bedre enn andre. Så bare gjør det helt klinkende klart. Jeg mener ikke da at det er helt ok at foreldre ruser seg fordi barna ser ut til å klare seg likevel. Det er en veldig viktig distinksjon å ha. Og kanskje spesielt tenker jeg i barnevernet. Og man tenker at man skal først gripe inn når barna får utvikle egne problemer. Det tror jeg ikke noe på. For barns trivsel er alvorlig nok til at vi må gripe inn. Og at det er rus i familien, man må ikke se på at barna utvikler problemer eller ikke. Men det er forskjell om de gjør det eller ikke. Og hva det skyldes, det er de lærde uenige om faktisk litt. Men bare litt først. Jeg sa at det er flere ting som spiller inn. Og her kommer modellen litt større og sier at det er andre risikofaktorer som er relatert til de kroniske problemene, men som også virker på barna. Og som er alvorlige problemer. Jeg skal bare vise litt fra en dansk undersøkelse. Her er noen av de problemer du finner hyppigere hos barna hos rusmisbrukere. De hyppigere offer for vold. Foreldrene har utøvd mer vold. Det er mer omsorgsovertagelse. Det er mer psykiatrisk lidelse hos foreldrene. Det er mer selvmordsforsøk hos foreldrene. De er oftere utsatt for familieoppløsning. Og de oftere opplever at foreldrene er i fengsel. Det er sånne tilleggsrisikoer, ikke sant? Som kommer på toppen i tillegg til samspill i familien og rusen. Så bare for å si, sånn blir det når vi prøver å få det så komplisert som vi tenker at det kanskje er, og kanskje enda verre. Så her kommer vi inn på litt av det som Sverre også snakket om. Litt av disse prosessene, emosjonsregulering eller selvregulering, dette går via disse prosessene. Det er faktisk også noen predisponerende faktorer i individet, og så har vi en del beskyttende faktorer rundt. Nå må jeg rett og slett haste litt, for jeg tenker litt, de beskyttende faktorene representerer også dere. Ja, dette er bare en metafor på at det kan gå bra. Utvikling kan gå bra og kan forandre seg. Det er ikke lenger deterministisk syn i fagfeltet omkring barn og barns utvikling. Utvikling kan endre seg, og vi må være opptatt av hva er det som forårsaker endring? Hva er det som kan gjøre at endring skjer på tross av risiko? Det er det vi kan lære av resilience-litteraturen. Og da vet vi en god del at det er faktorer som henger sammen med ting hos barna. Det er ting hos barna, men det er også ting i familien, og det er ting i miljøet, nettverk rundt familien, som er viktige. Og når man snakker om resiliens i dag, så bruker man faktisk ikke det begrepet løvetannsbarn. For løvetann, det vil si at man vokser opp uansett om det er jord eller ikke. Ja. Men om man tenker at resiliens er ikke, man skal være forsiktig med å si en egenskap ved individet. Det er mer en prosess mellom individet og omgivelsen. Og det er ikke sånn at man er resiliens for alt og forever. Man kan være resilient i en periode, og så utvikler problemet seg.
eller man, og de fleste av oss kan være resilient på å få noen påvirkninger, noen belastninger, ikke alle. Og der forskjell på det. Men det jeg har lyst til å se, vise her, det er den siste. Sosial støtte, kompenserende relasjoner utenfor familien. Jeg har lyst til å si det til dere. Jeg har hatt mange barn i behandling, og spesielt tenåringer. Og jeg intervjuer dem alltid på hva har betydd noe for deg, hva har vært viktig. Og det er mange som sier at det har vært en lærer. Jeg har ikke enda hørt at det har vært en førskolelærer, men det tror jeg jeg kommer av bekommelse. For jeg tror de har vært en i år. Jeg tror ikke de husker så langt bak. Men de snakker at det er en lærer, og jeg spør dem, hva er det den læreren har gjort da? Og da kan de si, nei, jeg er faktisk ikke alltid så veldig mye vi har gjort. Av og til er det forbløffende lite, synes jeg. Men de sier, nei, han eller hun så. Jeg skjønte at de forstod. De hadde et blikk på meg. Det var en, de skriver at han veldig egentlig bakt. Jeg gruer mye ganske, men de sier at det har vært betydelse. Det må dere ta med dere. Og jeg tenker ofte at lærere undervurderer sin posisjon. Og de tror at de skal gjøre så mye mer enn det de gjør. Og så gjør de mye. Jeg tenker de kunne gjort mer også. Det tenker jeg, virkelig. Men det er faktisk ganske vesentlig en del av det de gjør. Derfor, helt til slutt. Noe av det barna trenger. Det sier informasjon, vi skal ikke gå så inn til det, men jeg ser at tiden går. De trenger følelsesmessig støtte. De trenger anerkjennelse på hvem de er, at det de føler at de er ok, og er valid og reelt. De trenger stabilitet og forutsigbarhet. En del av disse barna trenger en skolesituasjon som er uhyre forutsigbar. Enkelte av disse barna når jeg har vært i skolen og snakket, så har de måttet vært veldig pinlig forutsigbar. Mer enn for vanlige barn. For de trenger, de er så vant til å bli uforutsigbare og reagerer ofte seg. De trenger friminutt, ikke sånn ren friminutt på skolen, men de trenger arena hvor de kan få lov å slappe av, hvor de kan få lov å være barn, og hvor de kan få lov å, jeg vil tenke på, de kan få lov å gjenvinne sine utviklingsoppgaver. Og da tenker jeg, hva er utviklingsoppgaver for de barna dere jobber med på det nivået? For en første til femte klasse, så skal de etablere jævnaldrakontakt. De skal få et godt selvbilde, og de skal klare seg akademisk på skolen. Og de må få arenaer hvor dette skjer. Og det er litt, jeg synes, fascinerende det du sa. Det er det man allerede gjør. Men kanskje man skulle på en måte gjøre det enda mer fordi man vet er det disse. For de får det kanskje ikke andre steder. Og der er det enda mye, mye mer viktig for de barna enn for de andre. Positive relasjoner, skjerming, en del av disse tiltakene, eller disse behovene, må dere igjen ha samarbeid med andre instanser. Skal man skjerme barn fra en del av de tingene de opplever dette hjemme, så må barnet være med innbyggelig. Og en del av informasjon, for eksempel, om rus, rusmisbruk, hvilke konsekvenser det har for barn, der kan det også være andre samarbeidspartner.